Kom og gi deg. Jeg flyr sammen med gjengen, jeg. Ja, det, men det gjorde du i stad. Hvem ble drept, og hvem ble reviva? Jeg har det friskt i minne. For jeg var én. Jeg var ikke den som ble reviva. Er det ikke for Jared Leto på denne plakaten her? Så jeg står sånn og liksom følger med litt på andre sida her frem, vet du. Å, ah, du står på andre sida òg, ja. Det gjorde ting bedre. Men så står jeg aleine med dem, ja. Ja. Jeg står sammen med dem, jeg. Du står og følger med i alle. Hei, hei. Jeg skal bare henge på, jeg. Ja. Nå får du følge med på han som står der sammen med. Ha de jævla øya på han, altså. Og de holder god avstand til meg. Ja. Han ene sikter på meg. Han har hatt en sikte på meg. Å, herregud. Nå går jeg. Ha det. Nei, men nei, slutt nå. Extraction kommer nå. Hvis du skynder deg å henge på. Ja, følg med nå. Det kommer én kar. Det kommer kun én kar, og han rører deg ikke. Han skal henge på, han òg. Jeg skal bare legge på her, OK? Bitches. Thank you. Ha det! Sånn, ja. Bra. Jeg følger deg med. Jeg følger deg med. Ah, der er han med hatten. Der er han med hatten. Der er han med hatten. Jeg stoler ikke på han med hatten. Hva heter du, hatt? Hva heter han med hatten? Ikke fly rundt Lute nå, Mats. Gå og ta avstand fra Lute. Så ikke de tror vi kødder. Jeg løper i sirkel rundt Lute. Ja, takk. Gjør det mer obvious. Å, herregud. Få det opp nå. Få det opp. Få det opp nå. Du sirkulerer jo som en jævla fisk. Som et agn. Gå bort. De joina meg. De joina meg. Å, herregud. Har du lagd et Å, herregud. Å, herregud. Det er så mange av dem. Å, jeg blir svimmel. Å, jeg får krystallsjuken. Sånn. Takk. Tusen takk. Takk. Thank you. Oi, ops. Hvem i hel... Står det med ski? Han prøvde å lø... Hva? De ønsker at vi skal gå rogue. Nei, det skal vi ikke. Nå løper vi. Takk for oss. Takk for oss, si. Takk. De er rogue. Ser du Nei. Ikke det? Det er ikke dem. Det er ikke dem. Det er dem okay, rett der, her oppe. Å, herregud. Jævla Snudde dem. Hæ? Og de prøver å få oss til å gå rogue. Ja, det er akkurat det. De lot jo oss være. De har jo latt oss være. Jeg ser dem komme løpende der, ja. I en jævla fart. Gjennom her, gjennom her, gjennom her. Jeg løper her, jeg. Takk for meg. Takk for meg. Å, fitte. Ha det. Blod å sverre i fred. Det er blod å sverre i fred. Gå bort til tauet mitt, jeg. Ja, du gjorde jo det, da. Helt til mikroen. Det der er sånne jævler som kødder med deg. Som sirkulerer. Å, vi har det gøy. Vi lager en lek. Begge alle løper i ring. Så tar de deg. Tar de deg så jævlig. Du fikk det ut litt, OK?